Ja, hallo, det er Reidar Emdal som ringer. Du har sikkert hørt om meg. Business manager. Det som er viktig for denne bedriften her. Efficiency providing. Filmer du? Ja, da tror jeg vi bare kan stikke. Så vi ser. Altså, jeg har drevet med business consultancy, altså BC, i de siste 20 årene. Skal vi make the big box? Og hjulpet, altså... Brands, networks, conglomerates, concerns. Skal møte en liten bedrift som vi skal prøve å hjelpe. Ikke prøve å hjelpe, vi skal hjelpe. Hvorfor skal jeg, Reidar Emdal, hjelpe, alltid hjelpe andre og ikke hjelpe meg selv? Ja, der er det jo. Ok. Jeg tenker at nå var det på tide å starte et firma. Amplify? Dere har ingen business Amplify. Disrupt, locate, dreier rundt hele virksomheten. Businessplan. Men hvor går den derfra? Business Amplifier. Bottom line. Bunnlinje. Reach out. Fett oppdrag. Men med så mange kunder, så er det sikkert mye å holde orden på. Nei, det vil jeg ikke si. Det er ikke mye å holde styr på sånn. Det gjør seg jo mye selv. I all verden. Så regnskap, for eksempel. Regnskap. Ja, regnskap er jo egentlig bare pluss og minus. Altså, det er give or take, som jeg pleier å si. Skjønner ingenting. Bilag, hva er et bilag? Bilag, ja, du skal få masse bilag her, du. Om jeg har sortert dem, er ikke det din jobb? Det er da din jobb. Kunnskapen, altså bankene her. 33 000 ut. Regnskapsførende spør om, har du satt ting i system? Selvfølgelig har jeg ting i system. Dette er... It's in here, it's all in here. Jeg har et fotografisk minne, sånn at jeg ser, når jeg ser ting, så forstår jeg det. Balanse. Herregud, nå begynner jeg å snakke om balanse. For her for eksempel, her er en regning på en skildpadde. Jeg aner ikke hvor jeg har kjøpt den hen. Tror det er Bob i Miami, jeg som har kjøpt noen rør. Nå ringte jeg kontofonen, og den la på. Fader, enda en regning på skildpadder her. Inngående, utgående faktura. Som om de liksom, det du kaller accountancy, det gjør seg mye selv. Så da tar du vare på bilag og kvitteringer, og så fikser det seg selv? Kan vi ta den om igjen? Fordi jeg vet ikke, er det... Men jeg fant ut at det var greit å liksom... Ja, på en måte gi litt jobb til andre. Og så da hyret jeg inn en sånn regnskapsfører. Sånn at vedkommende kunne få ta del i min value creation, rett og slett. Får vi full hvilehavspott? Nei, ikke nødvendigvis. Blir det? Ja, hvilken impact vil det få? Ja, det vet jeg ikke. Ser dere, det går impact. Bottom line er bunnlinje på norsk.